Dirigenter, kjære landsmøte. Trekk kompasset opp av lomma. Still kursen rett mot den store enden. Hev blikket, speid langt og hold fokus. For det er det her oppe i nord, hjemme hos meg, vi har ikke råd til nasjonale blindsoner. Nord er midtpunktet for enorme nasjonale utfordringer. Klimakrisen slår hardest ned. Energikrisen stopper snart utvikling av næring og samfunn. Befolkningsnedgangen i nord er en kritisk sikkerhetspolitisk faktor. Og i nord er den endret geopolitiske situasjonen tettest på oss. Forsvarskommisjonen sa i går at det kanskje ikke har gått opp helt for folk hvor alvorlig situasjonen er. Det forstår jeg. Min generasjon har levd med fred og stabilitet, fritt fra krig, lidelse og nød, og kraftige rentehopp. Det er ikke så enkelt å se koblinger mellom det er dyrt å gå på butikken og det er krig i Ukraina. Trygghet, sikkerhet og stabilitet kan aldri noen regjering ta for gitt. Man vet ikke hva man har før man mister det. Landsmøte. Jeg leder landets nordligste fylke som grenser til tre land. Finland og snart Sveriges innmelding i NATO er sterkt etterlengta. Og avklaringen som kom fra regjeringen om hvordan man skal nå 2%-målet var enormt viktig. 2% er kanskje ikke nok. En arbeiderpartileder regjering må levere enda mer på sikkerhetspolitikk. Og da må vi eie forståelsen om at vi skal bygge forsvar og sivilsamfunn sammen gjennom totalforsvaret. Landsmøte, dessverre er det ikke lagt en krone ekstra til viktige beredskaps- og forsvarsveier i nord. Når behovet er fylkesveier dimensjonert for stridsvogner, holder det ikke at de knapt kan bære personbiler. Kritisk infrastruktur må holde. Sentrale fylkesveier, havner, flyplasser må dimensjoneres for både sivil og militær trafikk fremover. Jernbaneutbygging i nordområdene må ses i sammenheng med Forsvarets og NATOs behov for infrastruktur. Og matvarelagret må bygges opp med hjelp av nordnorsk fiskeri og landbruk. Landsmøtet, jeg er bekymret for befolkningsutviklingen i nord. Vi må legge til rette for at flere ønsker å bosette seg hos oss, og for flere til å velge nord er en nasjonal oppgave. Det må bli mer attraktivt å bo i nord enn å pendle dit, og vi må ha en sikkerhetspolitikk som er for nasjonen. Hold kompasskursen. Vi har en beredskap å bygge. Vi har noe å forsvare.